Bilder og videoer legger man inn i boka ved å enten ta et bilde eller legge inn et fra kamerarullen. For å ta et bilde eller en video, trykk på plusstegnet øverst til høyre, media og camera. Jeg tar et bilde, velger use photo, og det legges inn i boka mi. Jeg kan regulere det, sette på plass og låse det på plass ved å holde på bildet og velge lock. For å hente et bilde eller video fra kamerarullen, velger du pluss, media og photos. Her har du alle bildene og videoene som du har lagret på iPaden på kamerarullen. Jeg velger nå en video og trykker bruk. Det legger seg inn i boka, og jeg kan regulere størrelsen og sette på plass der vi har det. Hvis du vil ha inn et bilde fra nettet, så går du inn på Safari, søker etter et bilde du vil ha. Når du har funnet det, så holder du fingeren på det, og velger arkiver bildet når det alternativet kommer opp. Nå er bildet lagret på kamerarullen. Du kan gå tilbake til Book Creator, velge pluss, media, fotos, og så finner du bildet der. Når bildet er markert, så kan du trykke på i for å få noen redigeringsalternativer. Du kan skrive inn et hyperlink til for eksempel der du fant bildet. Og du kan også skrive inn alternativ tekst for bildet, som vil bli lest opp når boka er i lesemodus, når du trykker på trekanten helt øverst til høyre. Dette er en svært viktig funksjon, særlig for synshemmede, slik at de også får med seg hva som er på bildene.